Hurts like a cha-cha. 3, 4. 1, 2, 3. 4 og 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7, 8. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7, 8. 1, 2, 3 og 4 og 5, 6, 7, 8 og 1. 2 og 3, 4, 5. Og 6 og 7 og 8 og 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og 7 og 8. 1 og 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og. Så er vi begynnelsen. 1.